Alexander, nå skal vi dra på universitetet, hvor det er faktisk 60 elever som studerer nordisk. Snakker norsk, liksom. Ja, snakker norsk. Det er veldig rart. Jeg møtte dem i desember, og da hadde de liksom to helter fra Norge. Den ene var Thor Heyerdahl, og den andre var Alexander Rybak. Så sa jeg, ja, ja, tøffer jeg meg, som jeg bruker å gjøre. Så sier jeg, ja, men jeg, når vi kommer med Eurovision, så tar jeg med meg Alexander Rybak på universitetet. Og da visste ikke jeg om du kom til å være her eller ikke. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Og nå gjør jeg det, så skal vi se hvordan den kommer til å reagere. Jeg tror den kommer til å bli litt stum. For det er veldig beskjeden. Det er liksom beskjeden og jordnære sånn som meg. Ja. Ja. And we are so happy that today we have so famous star in Azerbaijan. Per? Yeah, I know. No, but we have heard a lot about you and Azerbaijani students, young generation. They all have been waiting you here in Azerbaijan. Thank you. Before Rybak phenomenon, which we have seen 2 or 3 years ago, Eurovision, just Eurovision, just one competition. Mm. Oh, det er kult. But after Rybak phenomenon, not as yes. a special as a special event, Eurovision became a part of the ordinary life of the millions. Skal du komme til Azerbaijan andre gang i neste år, eller? Ja. Det blir ikke andre gang, det blir femte gang. Ja. Ja. Så jeg kommer hit, og dere må invitere meg som lærer. Som lærer. Det blir bra, fordi jeg skal jo ha eksamen som fiolinist, men også som pedagog. Så jeg har blitt, jeg er så pedagog om Jesus Kjus, så jeg har... Som blir lærer i fiolin. Super. Okay. Så skal jeg lære dere fiolin heller. Dere lærte norsk på ett år. Så da kan dere lære fiolin på et halvt år, ikke sant? Ja. Ja. Tusen takk. Vær så god. Flere spørsmål. Hvilket land din favoritt i denne år? Jeg ble veldig... Altså, det var... Etter at Russland hadde sunget Debaborskane, så... Så når jeg reiste meg opp fra stolen, så var den veldig våt da, altså. Så det var... Come on and dance. Ja. Come on and dance. Det var... Men det var feil svar, altså. Men det var feil svar, Alexander. Hva sier du? Hvem er det som vinner Eurovision i år? Ja, det er Aserbaidsjan, Norge. Aserbaidsjan. Ja, Norge på første plass, Aserbaidsjan på andre plass. Ja. Og så russiske babushkaer på tredje. Jeg har en utfordring. Hvis dere danser Fairytale, så spiller han Fairytale. Hvis dere ikke danser Fairytale, så spiller han ikke Fairytale. Var... Det er det avtale? Det er en avtale. Men bare for å virke litt cocky, å være meg selv er lettest midt oppi et hysteri, egentlig. Å være liksom han rolige og kontrollerte midt oppi alle som skal rekke og få autograf og sånn, så er det litt... koselig å virkelig tenke at ja, dette har jeg gjort før, og dette har jeg lyst til å gjøre 100 ganger til. Jeg var med deg i Dubrovnik i fjor, og hver gang du setter beina dine på et sted når Eurovision arrangeres, så blir det hysteri. Hvordan opplever du det? Det er veldig, veldig stas å dra til forskjellige land, og særlig være i et land i en uke, og få tid til å møte folk og virkelig kjenne på det der glam-greia. Det er veldig, særlig nå som jeg egentlig har blitt sånn student-nerd som øver i 4-5 timer hver dag, så er det litt deilig å... bli minnet på at ja, jeg har denne glam-siden av meg også. Mm. How was the meeting Alexander today? Absolutely amazing. It's a very nice energy here. And we didn't expect it. Honestly, I didn't know he's coming here. So it was very unexpected surprise. He's just great. He's my favorite. And he's so cute. Alexander!